Hun mener han mangler løsninger og bare er opptaken av problemer. Han mener hun ikke forstår hva løsninger det norske folk trenger. Statsminister Erna Solberg fra Høyre og senterpartileder Trygve Slagsvold Vedum sitter klar i studio til duell. Men er det en statsministerduell? Vel møtt til Politisk kvarter og god morgen, Erna Solberg og Trygve Slagsvold Vedum. God morgen. God morgen. Etter en høst med sterke målinger for Senterpartiet, til og med ei der det snuser på rollen som landets største parti, så syns vi det var på tide at de to møtes. Vi skal komme inn på reglene for duellen litt senere, men Erna Solberg, han vil jo ikke svare, så jeg lurer på, hva tenker du? Er dette en duell mellom to statsministerkandidater? Det er ikke min jobb å utnevne statsministerkandidat på venstresiden i norsk politikk. Det får venstresiden ta seg av selv, og så kan man leve med at det er flere statsministerkandidater. Jeg er mest opptatt av politikken, hva slags politikk det er, og det er det mest interessante å få lov å diskutere. Og Trygve Slagsvold Vedum, som sagt, du svarer ikke så veldig tydelig på dette spørsmålet om du er en statsministerkandidat, men du sitter jo her. Er det et svar? Ja, det er for at det er hyggelig å være her da. Jeg må si bare til god morgen til alle som stått oppe på en sånn der kald desembermorgen. Jeg var oppe klokka 4 for å komme hit, så det er hyggelig å endelig være her og lytte til hverandre og ha politiske samtaler, og det jeg liker med politikk, ja. Diskutere politiske løsninger. Men du, et litt mindre farlig spørsmål kanskje. Bør det største partiet i et regjeringssamarbeid ha statsministeren? Jeg ønsker ikke å gå inn på de spekulasjonene, for jeg vet at da blir det bare persondebatt. Og det er mye viktigere å diskutere hva vi vil med Norge vi er så glad i. Hvordan kan vi utvikle det videre? Og vi i Senterpartiet mener at vi nå trenger vi en ny kurs for Norge, og derfor er vi tydelige på hva vi ønsker også. Og jeg har respekt for at statsminister Erna Solberg har andre syn. Så det er velgerne som vurderer å stemme rød-grønt og lurer på hvem som blir statsminister, de forstår ikke politikk? Men jeg tror velgerne er veldig opptatt av de politiske sakene. Hvordan ønsker vi å styrke det lokale politiet? Hvordan ønsker vi å styrke ordninger for de som er hendere? Jeg skjønner. Du svarer ikke i dag heller. Du, vi har gitt oss selv 5 minutter ekstra. Vi skal dukke inn i sentrale tema som er viktige for dere begge to. Og regelen er at jeg har fått melde inn en utfordring til den andre som danner premisse for den politiske debatten. Og vi starter med utfordreren Trygve Slagsvold Vedum. Hva er din utfordring til statsminister Erna Solberg? Nei, det er at jeg mener noe av det viktigste vi som politikere gjør er å lytte på folk. Altså, når vi reiser rundt, hører, ser lokale problemer, prøver oss å løse de, gjøre ting bedre for folk. Og så var en av prestisjeprosjektene til Erna Solberg som statsminister og Høyre, var en kommune- og fylkesreform. Der de måtte bare tvang gjennom løsninger som var mot den lokale befolkningen sin vilje. Altså, de lagde regioner sånn som Viken i Østfold, Akershus og Buskerud. Det var ingen som spurte om det. Det er ikke noe folkekrav, men likevel så synes statsminister Erna Solberg det var rett å tvinge det gjennom. Veldig, veldig uklokt. Også gå til Finnmark og Troms, da, for det er det tydeligste eksempelet. De tvangssammenslo de to fylkene. I Finnmark hadde man til og med en folkeavstemning, der 87% av de som deltok sa nei. Mens statsminister Erna Solberg og Høyre valgte å overse det, og mente å ønske å tvinge det gjennom og tvang det gjennom. Og utfordringa di? Og da er utfordringa. Når det var så viktig å tvinge gjennom en sånn løsning mot folkets vilje, hva har blitt bedre i folks liv? For til sjuende og sist er det det handler om, jobben din og jobben min. Prøve å gjøre folks liv bedre og trygge. Hva har blitt bedre i folks liv i Finnmark etter at du valgte å tvinge gjennom en løsning som nesten ingen der ville? Solberg. Et halvt år siden, eller nå er det 11 måneder siden, jeg mener at det som kan bli bedre, det er kompetansesatsingen både i Troms og Finnmark. De har ansvar for noe utrolig viktig, videregående skole, fagopplæring, kunnskaps- og kompetansepolitikk for bedriftene. Vi tilførte de mer ansvar knyttet til disse spørsmålene. Det krever at man er tett på bedriftene, det krever at man jobber med de utfordringene som man har, og at politikerne er aktive i å utvikle dette. Dette mener jeg vi kan bli bedre på. Så det er ikke sånn at det er et prestisjeprosjekt for Høyre at vi har en regionsreform. Høyre prinsipielt for å nedlegge regionsnivået i Norge. Så det der må man dra litt lenger ut på landet med, så bør vi forsøke å plante dette sånn. Men det har vært et dilemma i norsk politikk i faktisk over 20 år. Vi har 4 utredninger om hva vi skal gjøre med dette mellomnivået i norsk politikk. Og alle opposisjoner har foreslått mer makt til regionene, men har ikke levert når de sitter i regjeringen. Inntil vi har faktisk levert mer makt til regionene nå. Større ansvar for
for å følge opp nettopp det som er aller viktigst, satse på kunnskap og kompetanse fremover, sørge for at flere gjennomfører videregående skole, sørge for at bedriftene møter et fylkesnivå og en regionsnivå som kan svare på de utfordringene de har når det gjelder å løfte fagskoleutdanning, sørge for gode kombinasjoner, være en kravstor overfor høyskolesektoren, den typen ting. Så et bedre utdanningsopplegg styrt fra regionene gir et bedre hverdagsliv i Finnmark? Det gir i alle fall noe av det som er den største fremtidsutfordringen, å rekruttere godt kompetent arbeidskraft i Finnmark, godt kompetent arbeidskraft i hele Norge, og da å være tett på bedriftene i det arbeidet. Vedum? Langt ut på landet. Jeg kom langt ut fra landet i stad da, med toget inn på morgenen. Og jeg tror det er ganske klokt at vi er litt rundt omkring i landet og faktisk ser hvilket land vi er. Så Vi er så heldige. Ja, men så hyggelig at vi gjør det. Men da er det viktig når vi er ute og faktisk lytter på dem vi møter. Og hvis du tar Finnmark og Troms da, som er nå starten av den debatten, så er det et fylke som er større enn Irland, så det er enorme avstander. Og så argumenterer statsministeren på at det er viktig å være tett på. Men det blir jo ikke tettere på. De som skal styre fylket blir lenger fra. Det blir vanskeligere å styre. Det blir vanskeligere å se de lokale utfordringene. Og det eneste da, konkrete som statsministeren løfter fram, som er blitt en måte en ordentlig forbedring da, med fylkesreformen, det er at det er mer midler på bedriftsintern opplæring. Det hadde ikke trengt store sammenslåinger for det. Det hadde vært klokere at man hadde hatt tilliten til de som sitter i Vadsø, hadde hatt tilliten til de som sitter i Tromsø, at de kunne finne de gode løsningene lokalt. Og det er der Senterpartiet og Høyre skiller så klart lag. For det Høyre har på en måte en tro på at de vet bedre enn de som faktisk rammes av politikken. Og det har de jo aktivt gjort når dere har overkjørt befolkningen på den tydelige måten dere faktisk har gjort. Men det du gjør nå er å minimere hele kompetansepolitikken til å være biomidler, altså sånn bedriftsinterne opplæringsmidler, fordi det er penger overført. Det som også ligger er jo et ganske stort ansvarsoverføring på å være de som samorganiserer bedriftenes behov, kunne være en etterspørrer på veiene av bedrifter i samme type bransjer som trenger bransjeprogrammer, som trenger etterutdanning, trenger å jobbe i forhold til det. Vi har overført en politikerrolle til disse regionene i dette arbeidet, og det er ikke bare spørsmål om penger. Og dette må man ha politikere som er villige til å gripe. Politikere som ikke bare sier, nei, vi vil ikke ha det sånn. Og så er det en utfordring når man er for få, for da får man ikke bred nok kompetansemiljø, får man stort nok område å jobbe. Skal du ta disse rollene som er nye, eller for eksempel overføre alle de stillingene vi nå har overført fra veivesenet til fylkene, ja, så må du faktisk ha en viss sånn kritisk masse i den organisasjonen du skal til. Hvis ikke så blir det bare mer, altså blir det vanskeligere å få gjort oppgavene på en god måte. Statsministeren bare tilpasser argumentene etter hva som passer seg, for at i utgangspunktet så sa statsministeren og Høyre at den skulle måte gjøre ting enklere. Og så har de da prøvd å dele i Norge på nytt, og så klarte man å sørge for at det er fortsatt 19 valgkretser i Norge. Det er 11 politidistrikter. Du har fått 12 politidistrikter, 11 regioner og 10 såkalt statsforvalterdistrikter. Så det har blitt bare mange flere inndelinger. Så det er vanskeligere å styre Norge etter den reformen. Han har ikke ryddet i det helt tatt. Og så har man lagd den type, og så sier man at det er for få folk. Svar litt på det, Solberg, for det lurer jeg også litt på. Altså, som man sier, 11 regioner, 12 politidistrikt, 10 fylkesmannsembeter, 19 valgdistrikt. Skulle ikke du rydde opp altså, og strukturere fylkesmannsembetene er ryddet helt opp etter den nye regionen, med ett unntak at Oslo ikke har et eget fylkesmannsembete. Det har de aldri hatt. Så det stemmer jo helt med regionsreformen. Så er det sånn at, ja, vi har et partisammensatt valgkommisjon som har foreslått hvordan man skal gjøre endringene på valgloven. Der var det et stort og bredt flertall som ønsket å opprettholde dagens valgkretser, nettopp for å se utviklingen videre. Sånn at det er faktisk et kompromiss mellom de politiske partiene i Norge om å gjøre det. Men det har alltid vært litt ulike regioner. La meg ta et eksempel på det. Vi har for eksempel hatt et regionsnivå under Fiskeridirektoratet for å få arbeidet på det. Det er helt unaturlig at vi skulle følge for eksempel et eget kontor for innlandet på Fiskeridirektoratet. Altså det er gjedde i vannet til Trygve Slagsvold Vedum, men det er ikke der vi har det store fisket. Derfor har vi et kontor som går fra Egersund helt til svenskegrensen. Og det må passe med oppgavene. Vi må organisere Norge også etter de oppgavene som det skal ha. Og så er ikke det noe forskjell i dette i forhold til det. Så sier Trygve Slagsvold Vedum at dette er en reform som ikke er vellykket. Vi får se da, gi det tid.
gi det tid til å la politikerne fylle rollene. Det, man det er jo et sentralt spørsmål her nå, fordi at der har jo du, Vedum, lovet at de regionene som vil skille lag skal kunne gjøre det. Og i Troms og Finnmark så ser det ut som de planlegger for det og drifter i strid med stortingsvedtak. Ja, det er klokt, for det er jo et valg neste høst, og så vil vi gå til valg på det, og så får statsminister Erna Solberg gå til valg på det hun mener, og så får folk ta stilling selv. Men så illustrerer det her hele poenget, fordi at når det gjaldt av valgkretser, så ble det en gjennomtankt runde. Det var en bred prosess. Man så hvilke konsekvenser det var å lage så store regioner, og derfor så anbefalte ikke bredden av partier å lage færre valgkretser, for han så at for eksempel en valgkrets sånn som Viken, med Buskerud, Østfold og Akershus, er en særdeles dårlig valgkrets, men problemet til statsminister Erna Solberg var at hun glemte grunnleggende konservativ tenkning når hun gjennomførte reformen. Vanligvis så skal konservativ tenkning handle om at det er gradvis, det skal være kunnskapsbasert, og så endring. Men i regionreformen så var det bare endring. Og så begynner man å tilpasse argumentene etterpå, for det er jo ingen som hadde tenkt tanken, for eksempel på Viken, før noen da i Høyre, FRP, KrF og Venstre satset seg ned og tegnet det kartet. Og det har blitt en dårligere løsning, Solberg. Og når han gjort en dårligere løsning, deg, hvordan forstår du den, og hva legger du deg på minne? Men nå må jeg, hvis dette er en duell, så må jeg forsvare på det han sier. Du skal forsvare, jeg skal bare legge inn et lite spørsmål. Den motstand vi har sett i Troms og Finnmark, den motstand vi har sett i deler av Viken, hvordan tolker du den og tar den med deg inn i det politiske arbeidet? Det kan bli oppløsning av disse regionene her. Ja, og hvis det blir oppløsning av disse regionene, så er vi tilbake til en situasjon hvor vi kommer til å levere dårligere på en del av de oppgavene som er overført. Sannsynligheten for at vi får nedlagt dette fylkesnivået etter hvert blir større. Det er min prognose på. Hvis man ikke blir større for bedre oppgaveløsning, så kommer dette til etter hvert å bli oppgaver som vi kan dele mellom stat og kommune, og gi mer makt enda nærmere folk, som er det som høres en primær løsning på disse spørsmålene. Dette har vært et sårpunkt i organiseringen av Norge i 20 år. Det har vært fire forskjellige utredninger. Vi har aldri truffet helt blink på dette. Nå har vi gjort et større grep denne gangen, og så håper jeg at jeg får tid til å se om dette er svaret på hvordan et regionsnivå skal være. Hvis ikke, så tror jeg at det vil være farvel til dette regionsnivået, og det er jo det vi egentlig mener i Høyre. Vi ønsker at vi skal desentralisere mer makt, flytte dere nærmere kommunene, men det er noen oppgaver vi ikke da kan løse på dette nivået. Da vil vi måtte flytte for eksempel mer av de som nå er overført til fylkeskommunene tilbake igjen til for eksempel veivesen og ha mer statlig kontroll over det som er fylkesveiutviklingen. Hvis ikke kommunene slår seg mer ihop, kanskje? Ja, altså det er jo, nå er det jo veldig forskjell i landet på hvordan kommunestrukturen ser ut, og vi har mange steder hvor vi har veldig bra kommunestruktur for å løse de oppgavene som er. Men jeg synes jo dette er ganske illustrerende for en debatt om hva som er viktig for Norge fremover. Vi står i en dramatisk pandemi. Vi står i en dramatisk utvikling for norsk næringsliv fremover, og Senterpartiet velger å snakke om regionsorganiseringen i Norge, i stedet for å snakke om det som jeg som har som min utfordring i dette spørsmålet. Og det er jo... Der kommer vi til, det skal bare få Vedum til. Det er fordi at vi må også diskutere hvordan vi skal organisere Norge. Altså regjeringen har sentralisert Norge helt konsekvent på område etter område. Og din egen fiskeriminister sa at tvang er litt undervurdert. Det var diskusjon om kommunesammenslåing, at man skulle ha nye runder med kommunesammenslåing, og så sier da Ingebrigtsen, fiskeriminister, tvang er litt undervurdert. Din egen kommunalpolitisk talsperson, Ove Trellevik fra Hordaland, sier at vi må ned på 200 kommuner, og Høyre har varslet at den skal ha nye runder med kommunesammenslåing i neste periode. Selvfølgelig betyr det noe for folk. Man skal ha skolen, ha sykehjemmet, ha de grunnleggende tjenestene nært der folk bor, og det er mye lokal identitet. Og det, å si at det ikke er viktig, det er grunnleggende uenig. Og ikke minst, også når du organiserer beredskap, så er det viktig å ha gode, oversiktlige enheter. Og sånne regioner sånn som Viken, Finnmark og Troms gjør ting vanskeligere, og politikkens jobb er jo å gjøre ting bedre. Løse problemer, ikke skape problemer. Og det er jo noe av problemet etter din tid som statsminister. Det som er en hovedutfordring i Norge er ikke spørsmålet om tjenester nær folk. Det er at vi må faktisk ha kvalitet i de tjenestene også. Og det er grunnen til at vi mener at vi burde ha litt færre kommuner. For hvis vi ikke har gode nok administrasjoner i kommunene til å hjelpe på kvalitetsutviklingen, ja, så blir kvalitetsutviklingen oppgaver skal løses nær folk, men vi må ikke nødvendigvis administrere de fra de samme rådhusene rundt omkring i landet. Vi må være mest opptatt av kvalitet. Jeg ønsker meg en god eldreomsorg, jeg ønsker meg gode skoler, og det fører meg rett inn i min utfordring. For det er symptomatisk at dette er en diskusjonstema for Senterpartiet. Når vi står i en pandemi, vi står i en kjempeutfordring knyttet til hva Norge skal leve av i fremtiden, og min største utfordring er jo, hvordan kan det ha seg? Eller hva er egentlig Senterpartiets svar på hva vi skal leve av i fremtiden
når vi må bli både grønnere, vi må bli smartere, og vi må bli mer nyskapende. Vi må ha flere markedsadganger rundt omkring i verden. Og så er svaret til Senterpartiet det å rive grunnlaget under det som er markedsadgang, det som er samarbeidsplattformen vår for å bli smartere og skarpere. Dere vil ta vekk EØS-avtalen, dere budsjetterer til og med at vi skal fjerne den, og dere vil samtidig svekke kunnskapsfokus i skolen. Hva er egentlig oppskriften på fremtiden? Senterpartiet snakker mye om fortid, og veldig lite om fremtid, og veldig lite om hva Norge skal være i fremover. Og nå har du sjansen med det. Fremtiden. Ja, programleder, jeg merker at statsministeren bare kom med utfordringen og svaret da, på hva som måtte er Senterpartiets politikk. Men punkt nummer én, så er det at vi må ta vare på de jobbene vi har. For vi står i en akutt ledighetskrise akkurat nå. Det er høyere arbeidsledighet nå enn det var under oljekrisen, under finanskrisen, eller når IT-boblen sprakk. Det er rundt 200 000 ledige. Det er over 60 000 som er permittert. Og da vil vi i Senterpartiet ha sørget for at vi, når vi etter en krise, så vil vi også ha behov for luftfart i Norge. Da må vi sørge for at det er norske arbeidsplasser, norske selskaper, som skaper arbeidsplasser rundt omkring i landet. Også etter en krise her, så kommer vi til å ha behov for hoteller, restauranter, en turistnæring. Da må vi gjøre tiltak så at vi sikrer at vi har dem, for eksempel en lavere moms. Utfordringen hennes var, hvor er de nye jobbene? Jo, men jeg er redd for den diskusjonen, for vi må ta veldig mange av de nye jobbene utviklet som bakgrunn av de jobbene vi har. For eksempel hotell. Kjempeviktig, altså om 10 år å ha det. Men ta Aker da, som et selskap. Hvis du tar hele historien fra de begynte som et lite verste, så ser du at det har utviklet seg gjennom over 100 år. Nye løsninger, nye ideer. Og nå etter den verftspakka, oljepakka som Senterpartiet var en sentral aktør for å få plass i høst, eller i vår, så utviklet Aker nye selskap som er mer på havvind, hydrogen, men de bygde med bakgrunn i den ressursen de allerede har. Og derfor så er jo det viktige grepet der er bedre avskrivningsregler. Sørge for at det er lønnsomt å investere i norsk industri. Stille krav hvis du skal få tilgang til norske naturressurser, at da skal det også legges en arbeidsplass på land, for eksempel hvis du skal få tilgang til nye havvindressurser. Vi må sørge for at vi også har en norsk hotellnæring, norsk luftfart. Vi må ha arbeidsplasser innenfor for buss, for det er ikke bare vi skal ha en blanding av arbeidsplasser, de nyskapende arbeidsplassene, men også de tradisjonelle, for det kommer vi også til å trenge om 10, 15, 20 år. Det er grunnen til at Trygve Slagsvold Vedum er redd for den debatten som han sa, det er fordi han ikke har svar. Fordi at Senterpartiets grunnleggende sak er at vi skal ut av EØS-avtalen. EØS-avtalen betyr markedsadgang. EØS-avtalen betyr inngang til alle de store forskningsprosjektene. Det er inngangen vår til å være med på hydrogensatsing i vår del av verden. Det er inngangen vår til å løse klimautfordringene i fellesskap, uten at norsk næringsliv får andre konkurranse og dårligere konkurranseforhold enn det andre næringsliv har. EØS-avtalen er en kjernesatsing i hele dette. Drar du vekk EØS-avtalen, svekker den. Og nå har vi et live eksempel på dette. Vi har et live eksempel på dette. Storbritannia går nå ut av det indre markedet med Brexit. De har selv vurdert at det gir et 4% fall i bruttonasjonalprodukt for Storbritannia. Hvis de ikke har en ordentlig avtale, så kommer det til å gi et 6% fall i bruttonasjonalprodukt. Okay, og det er altså mer enn det fallet Norge har i år. Så de vil altså ha pandemiens økonomiske konsekvenser av Senterpartiets politikk. Ok, så uten en EØS-avtale slik du vil ha det, Vedum, så rakner den grønne fremtiden med de smarte jobbene. Ja, det er sånn klassisk skremming da, fra Høyres side. For Senterpartiet har jo hele tiden sagt at vi skal ha avtaler med EU, men vi ønsker å forbedre våre avtaler, for Norge er ikke EU-medlem. Selv om Erna Solberg drømmer om det, har jo tatt i ordet for det senest i 2009, at det var den viktigste kampsaken for henne i stortingsvalget da, så er vi uenige på det. Så selvfølgelig skal vi ha gode og forutsigbare avtaler med EU. Jeg synes du det går bra med Storbritannia, apropos? Men dem skal melde seg ut, heldigvis da, så gjorde ikke det norske folk det samme som Storbritannia meldte seg inn. Hvis vi går ut av EU-avtalen, eller vi gjør oss ut av det innre markedet, akkurat det samme som Brexit skjer nå. Men det er du som sitter her, Erna Solberg, og sier at vi ikke skal ha handelsavtaler og avtale med EU. Vi har sagt det hele tiden at vi skal avtale med EU, og de siste årene... Det sier Boris Johnson også til EU, men han vil ha en avtale som ikke baserer seg på de premissene som det indre markedet gjør, og det er det samme som du sier. Jeg må få lov til å svare på de utfordringene vi kommer med. For den store debatten, eller EU det siste året, har jo vært kraftpolitikken. Om vi skal styre vår egen kraftpolitikk... Jeg lurer på om det startet et litt for nytt og stort tema nå, Vedum, til å komme i mål. Jo, men det er jo Acer som har vært en av de store debattene.
Hva vil du spørre om avslutten? Jeg sier at Senterpartiet ikke har svar på fremtiden. De ødelegger for norske bedrifter. Er det noe distrikts-Norge er avhengig av, så er det markedsavgangen. Fiskeriene er avhengig av markedsavgangen. Hele kraftkrevende industri er avhengig av like konkurranseforhold. Vi er så innvevd i dette. Nå har vi et live eksempel på Senterpartiets politikk. Det betyr færre jobber, mindre velferd fremover. 5 sekunder, Vedum. Vi skal ha avtale med det. Ingen som kommer til å si opp noen avtale, men han sier det, men han er EU-medlem. Vi er ikke EU-medlem, og vi ønsker en god og stabil avtale med EU hele veien. Trygghet, forutsigbarhet, ikke toll, men vi skal ha nasjonal handel til å ikke være EU-medlem. Tusen takk for at jeg kom i studio, Erna Solberg, Trygve Slagsvold Vedum. Jeg heter Ingunn Solheim.